Men ser du det? De fløy bort, og så landet de ved den andre enda. Eller de fløy i hvert fall bort. Nå er de landet nå. Og det er det som er... Se den, se den, se den, se den! For langt hold. De lette jo bare rett ned forbi beidene hans sine. Ja, det var en skarv. Tror ikke det. Har du jaktradioen med? Nei, han fløy. Og siste skuddet gikk jo langt ned forbi.